Leksjon 1. Sightseeing-favoritter. Det skal jeg huske på. Hva var dine favoritt-sightseeingsteder? Jeg likte å besøke de historiske landemerkene, de var fascinerende. Det høres fantastisk ut. Historiske steder forteller ofte slike rike historier. Ja, og jeg elsket å utforske den lokale kulturen gjennom disse stedene. Jeg setter pris på hvordan sightseeing kan utvide perspektivene våre. Absolutt. Hvert sted har sin egen unike sjarm og historie. La oss lage en liste over steder du må besøke for vår neste tur. Flott idé. Jeg gleder meg til å oppdage nye steder sammen. Jeg kan ikke vente med å lage flere uforglemmelige minner på våre eventyr. Leksjon 2. Boksstørrelser. De kommer i forskjellige størrelser. Vår største boks kan også passe en bærbar PC. Det er imponerende. Det er veldig nyttig for sikker transport av elektronikk. Absolutt. Å ha forskjellige størrelser gir allsidig pakking. Ja, det gjør det lettere å organisere varer for turer eller oppbevaring. Jeg elsker hvor praktiske disse boksene kan være for både personlig og forretningsbruk. Definitivt. De er avgjørende for å holde alt trygt og ryddig. La oss utforske flere alternativer for å se hva annet som er tilgjengelig. God idé. Jeg er sikker på at vi kan finne bokser som passer til alle våre behov. Jeg ser frem til å finne de perfekte løsningene for oppbevaringen vår. Leksjon 3. Bryllupsglede. Under bryllupet, mens organisten spiller glad musikk, gråt noen av menneskene i kirken, men ikke fordi de var triste. Det er rørende. Bryllup kan vekke så sterke følelser. Absolutt. Det er et vakkert øyeblikk fylt med glede og kjærlighet. Ja, lykketårer er veldig vanlig under slike feiringer. Jeg elsker hvordan bryllup bringer folk sammen for å feire kjærligheten. Jeg også. Det er en påminnelse om viktigheten av relasjoner. La oss sørge for å verne om de øyeblikkene når vi deltar i bryllup. Ja, å fange følelsene på bilder er en fin måte å huske på. Jeg gleder meg til å feire kjærlighet og lykke ved neste bryllup. Leksjon 4. Fords utfordring. Bak denne historien ligger presset på Ford om å produsere en liten bil for å konkurrere med importerte kjøretøy. Det er interessant. Bilindustrien har alltid møtt tøff konkurranse. Ja, Pinto var et betydelig svar på disse markedskravene. Det er fascinerende hvordan selskaper tilpasser seg endrede forbrukerpreferanser. Absolutt. Innovasjon er nøkkelen til å forbli relevant i et så dynamisk marked. Jeg lurer på hvordan Pinto ble mottatt av publikum på den tiden. Det ville vært interessant å utforske både suksessene og utfordringene. Ja, å forstå virkningen kan gi verdifull lærdom for dagens marked. La oss dykke dypere inn i dette emnet. Det er en viktig del av bilhistorien. Leksjon 5. True toseis. Det høres perfekt ut. Hva med størrelsen? Fungerer de størrelsesnære? Ja, jeg har hørt at de passer akkurat, noe som er flott for å handle på nett.
Det er en lettelse. Det er alltid vanskelig å kjøpe klær uten å prøve dem først. Absolutt. Å få riktig passform kan utgjøre hele forskjellen i hvor komfortabel du føler deg. Jeg setter alltid pris på merker som gir nøyaktig størrelsesinformasjon. Jeg også. Det sparer mye tid og bryet med returer. La oss sjekke størrelseskartet deres før vi tar noen avgjørelser. Flott idé. Det vil hjelpe oss å sikre at vi velger de beste alternativene. Jeg er spent på å se hvilke stiler vi kan finne i våre størrelser. Leksjon 6. Flyrestriksjoner. Det er viktig å huske hvilke gjenstander som er forbudt på flyreiser. Ja, skarpe gjenstander, skytevåpen og eksplosiver er definitivt ikke tillatt. Jeg synes det er viktig å holde seg oppdatert på disse reglene før jeg reiser. Absolutt. Det bidrar til at alle holder seg trygge under flyturen. Jeg setter pris på hvordan grundige sikkerhetskontroller bidrar til å opprettholde sikkerhetsstandarder. Ja, og å være klar over reglene kan gjøre ombordstigningsprosessen smidigere. La oss dobbeltsjekke bagasjen før vi drar til flyplassen. God plan. Det vil redde oss fra eventuelle overraskelser i siste liten. Jeg gleder meg til turen vår, og jeg skal sørge for at vi følger alle retningslinjene. Leksjon 7. Spore utgifter. Med alle utgiftene nå forstår jeg viktigheten av budsjettering. Nøyaktig. Fikk du oversikt over forbruket ditt under reisen? Ja, jeg prøvde å notere hver utgift for å se hvor pengene våre ble av. Det er en smart tilnærming. Det hjelper med å identifisere områder der vi kan spare. Absolutt. Jeg innså at vi brukte ganske mye på å spise ute. Samme her. Matlaging hjemme kan spare oss for mye i det lange løp. Jeg skal sørge for å følge budsjettet vårt nærmere neste gang. Flott idé. Planlegging fremover kan gjøre turene våre morsommere. Jeg ser frem til å reise smartere i fremtiden. Leksjon 8. Arbeidskamp. Presset fra fagforeningsfolk i mer enn et århundre med kamp har formet arbeiderrettigheter i dag. Ja, det er fascinerende å se hvor langt vi har kommet når det gjelder arbeidernes rettigheter. Omfanget av denne lovgivningen reflekterer den pågående kampen for rettferdig behandling. Absolutt. Det viser kraften i kollektive forhandlinger og solidaritet. Jeg tror å forstå denne historien er avgjørende for å verdsette våre nåværende rettigheter. Jeg er enig. Det er viktig å anerkjenne de som kjempet for disse frihetene. La oss utforske mer om hvordan disse bevegelsene har påvirket moderne arbeidslover. Det høres ut som en god idé. Vi kan lære så mye av fortiden. Jeg er spent på å gå dypere inn i dette viktige temaet. Leksjon 9. Sikkerhet for strikeutstyr. Bare en påminnelse om å være forsiktig når du bruker strikeutstyret. Ja, sikkerhet er nøkkelen når du bruker alt som genererer varme. Jeg sørger alltid for å sjekke ledningen og temperaturinnstillingene først. Det er en smart praksis. Det bidrar til å forhindre ulykker. Jeg tror også det er viktig å ha på seg passende klær når man striker.
Absolutt. Løse klær kan være en fare nær varme overflater. La oss alltid huske å holde området klart mens vi strikker. Godt poeng. Det er viktig å unngå distraksjoner under prosessen. Sammen kan vi lage en trygg og effektiv strikerutine. Leksjon 10. Undersøke lokale skikker. Sikkerhet er viktig for oss begge, spesielt når vi reiser. Jeg er helt enig. Vi bør undersøke de lokale skikkene før vi drar. Å forstå kulturelle normer kan hjelpe oss å unngå misforståelser. Ja, det er respektfullt å vite hvordan man oppfører seg i forskjellige miljøer. Jeg tror det også forbedrer reiseopplevelsen vår ved å knytte oss til lokalbefolkningen. Absolutt. Å omfavne lokale tradisjoner kan være virkelig berikende. La oss sette sammen en liste over ting å lære om stedene vi skal besøke. Flott idé. Det vil gjøre eventyret vårt mer meningsfullt. Jeg gleder meg til å utforske nye kulturer sammen. Leksjon 11. Hold øye med trender. Ja, jeg har holdt øye med dem. Hva fanget oppmerksomheten din? Jeg la merke til de nye produktene de nylig lanserte. De ser lovende ut. Det er interessant. Det er alltid spennende å se innovasjon i aksjon. Absolutt. Jeg elsker hvordan bedrifter tilpasser seg endrede markedskrav. Ja, det viser deres forpliktelse til å forbli relevant og konkurransedyktig. La oss diskutere hvordan disse trendene kan påvirke planene våre fremover. Flott idé. Å holde seg informert vil hjelpe oss å ta bedre beslutninger. Jeg gleder meg til å dykke dypere inn i dette emnet sammen. Ja, det kommer til å bli oppklarende. Leksjon 12. Oppdage skatter. Min bestemor tok en kniv og åpnet låsen. Bagasjerommet var fullt av alle slags skatter. Det høres spennende ut. Oppdage skjulte gjenstander kan være så spennende. Absolutt. Det er som å åpne en tidskapsel fylt med minner. Jeg kan bare forestille meg historiene bak disse skattene. Ja, hvert element har sannsynligvis en spesiell betydning eller historie knyttet til seg. Jeg elsker hvordan slike oppdagelser kan koble oss til fortiden vår. La oss utforske hva slags skatter vi kan finne i vår egen familie. Det høres ut som en morsom idé. Det kan føre til noen fascinerende historier. Jeg er spent på å se hva vi kan avdekke sammen. Leksjon 13. Varig kjærlighet. De hjelper andre mennesker, og de hjelper hverandre. De har vært gift i over 50 år. Det er utrolig. Et slikt langvarig partnerskap er virkelig inspirerende. Ja, og det viser hvordan kjærligheten kan blomstre gjennom gjensidig støtte. Absolutt. Det er vakkert å se deres engasjement for hverandre. Jeg beundrer hvordan de navigerer gjennom livets utfordringer sammen. Ja, teamarbeidet deres er et godt eksempel for andre. Jeg håper å ha den slags varig kjærlighet i livet mitt. Jeg også. Det er et vitnesbyrd om kraften i selskap. La oss feire deres kjærlighet og lære av deres erfaringer. Leksjon 14.
Amerikanske koloniers misnøye. Koloniene i Nord-Amerika begynte å føle seg misfornøyde med regjeringen. Ja, de var frustrerte fordi de ikke var representert i det engelske parlamentet. Nøyaktig. Denne mangelen på representasjon førte til deres ønske om uavhengighet. Det er interessant hvordan disse følelsene førte til betydelige historiske hendelser. Ja, det utløste bevegelser som til slutt endret historiens gang. Jeg tror å forstå denne konteksten er avgjørende for å forstå moderne styresett. Absolutt. La oss utforske mer om hendelsene som utspilte seg i løpet av den tiden. Flott idé. Det er fascinerende å se hvordan historien former vår nåtid. Jeg gleder meg til å lære sammen. Leksjon 15. Handle toalettsaker. Hei, skal du kjøpe toalettsaker i dag? Ja, jeg må fylle på med nødvendig utstyr til badet. Jeg har gått tom for et par ting. Det høres ut som en god idé. Å ha alt du trenger gjør livet enklere. Absolutt. Jeg tåler ikke gå tom for viktige ting som tannkrem eller shampoo. Jeg føler det på samme måte. Det er alltid best å være forberedt, spesielt for uventede turer. Ja, og jeg liker å prøve nye produkter mens jeg holder på. Det er en flott tilnærming. Å utforske nye merker kan være morsomt. Definitivt. La oss gå til butikken. Jeg er sikker på at de finner noen gode tilbud. Jeg gleder meg. Å handle toalettsaker kan være overraskende hyggelig. Leksjon 16. Ferieovernatting. Når foreldrene mine drar på ferie, bor de vanligvis på et motell eller et hotell, noe som er praktisk for deres reiser. Det er et vanlig valg. Å bo på motellet eller hotell kan gi dem komfort og tilgjengelighet under turene. Nøyaktig. Det lar dem fokusere på å nyte ferien uten å måtte lage mat eller rydde opp etterpå. Ja, og å ha fasiliteter som romservice og bassenger kan forbedre den generelle opplevelsen og avslapningen. Jeg tror det er viktig for dem å føle seg komfortable og ha et sted å slappe av etter en lang dag med utforsking. Absolutt. Å finne de riktige overnattingsstedene kan utgjøre hele forskjellen når det gjelder å skape minneverdige ferieopplevelser. Jeg tror vi bør vurdere lignende ordninger for vår kommende tur. Det ville tillate oss å maksimere vår glede. Det høres ut som en god idé. La oss undersøke noen alternativer som passer til vårt budsjett og våre preferanser. Ja, og la oss holde øye med steder som tilbyr unike opplevelser også. Det vil gjøre turen vår enda mer spennende. Leksjon 17. Kommunikasjonsvalg. Jeg har brukt telefonen min til å kommunisere med dem mens jeg var borte. Det er et så smart trekk i denne digitale tidsalderen. Ja, det er så enkelt å holde kontakten nå, takket være mobilteknologi. Det hjelper å opprettholde relasjoner til tross for avstanden. Nøyaktig. Jeg har funnet det utrolig nyttig for å koordinere planer og sørge for at alle er på samme side. Absolutt. Det er utrolig hvor raskt vi kan utveksle meldinger, bilder og til og med videosamtaler for å føle oss nærmere. Jeg tror det er med på å lindre noe av ensomheten som kan følge med å være borte fra hjemmet.
Ja, og det gir mulighet for spontane samtaler som kan lyse opp dagen din, uansett hvor du er. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hjelpte det deg til å føle deg mer tilkoblet når du nylig reiste? Definitivt. Jeg elsket å kunne dele opplevelsene mine i sanntid, og det fikk vennene mine til å føle at de var en del av reisen. Det er fantastisk. La oss sørge for å fortsette å bruke telefonene våre klokt for å holde kontakten, selv under våre egne eventyr. Leksjon 18. Politisk bevissthet. Når det gjelder kandidater og deres politikk, er det en klok tilnærming til å holde seg informert, spesielt i valgsesongen. Jeg har forsket mye på ulike kandidater, og forstå plattformene deres er avgjørende for å ta informerte beslutninger. Nøyaktig. Det er viktig å vite ikke bare deres løfter, men også hvordan disse retningslinjene kan påvirke samfunnet vårt og fremtiden. Ja, og å engasjere seg i diskusjoner om retningslinjene deres kan hjelpe oss å bedre forstå implikasjonene av våre valg. Jeg tror at å være en informert velger gjør oss i stand til å gå inn for de sakene som betyr mest for oss. Absolutt. Det er vårt ansvar å delta i den demokratiske prosessen og holde våre ledere ansvarlige. Jeg er glad vi har denne samtalen. Det er viktig å oppmuntre andre til å bli med og være proaktive når det gjelder sine samfunnsplikter. Ja. La oss fortsette å dele informasjon og ressurser som kan hjelpe våre venner og familie å holde seg informert også. Sammen kan vi fremme et fellesskap som verdsetter utdanning og bevissthet når det gjelder politisk engasjement. Leksjon 19. Kulturelt mangfold. Det er fascinerende å tenke på hvordan noen franske kanadiere og akadiere har formet kulturen på denne øya gjennom årene. Faktisk tilfører deres unike tradisjoner og historie så mye rikdom til lokalsamfunnet, noe vi bør feire. Absolutt. Det er interessant hvordan de har klart å opprettholde sin distinkte identitet mens de integreres i det bredere kulturelle stoffet. Ja, og måten de blander språket og skikkene sine inn i hverdagen skaper en levende atmosfære som er ulik noe annet sted. Jeg lurer ofte på hvor mye øyas sosiale dynamikk har endret seg på grunn av dette kulturelle samspillet gjennom årene. Det må være litt av en reise for dem, balansere arven deres samtidig som de tilpasser seg endringene som følger med det moderne samfunnet. Nøyaktig. Og det er avgjørende for alle å sette pris på å respektere disse forskjellene, siden de bidrar til et mer inkluderende fellesskap. Jeg er helt enig, å forstå, omfavne mangfold kan fremme en følelse av tilhørighet for alle involverte. Det er en vakker påminnelse om at kulturell utveksling beriker oss alle, og vi bør være stolte av vår felles historie. Leksjon 20. Språkevolusjon. Har du noen gang tenkt på hvordan det engelske språket utviklet seg, spesielt da det begynte å inkludere termer fra vitenskap og teknologi? Det er ganske spennende å se hvordan nye ord og uttrykk kom inn i språket for noen hundre år siden, og gjenspeile samfunnets skiftende prioriteringer. Absolutt, og det er fascinerende hvordan disse begrepene ofte fanger opp essensen av nye oppdagelser og innovasjoner som formet verden. Ja, og måten språket tilpasser seg til å inkludere disse begrepene viser hvor dynamisk og responsiv kommunikasjon kan være. Det er nesten som en levende organisme, som stadig vokser og endrer seg med hver ny generasjon og teknologiske fremskritt. Sikkert. Og det er utrolig å tenke på hvordan disse endringene ikke bare påvirker ordforrådet,
men også måten vi tenker og uttrykker oss på. Nøyaktig. Denne utviklingen i språk fremhever virkelig sammenhengen mellom kultur, vitenskap og kommunikasjon over tid. Jeg elsker det perspektivet. Det minner oss om at språk ikke bare er et verktøy for kommunikasjon, men også en refleksjon av vår kollektive reise. Det er et fascinerende emne, og jeg tror det er viktig for elevene å sette pris på historien bak ordene de bruker hver dag. Leksjon 21. Trøst under omsorg. Det er betryggende å vite at når jeg går inn for prosedyren min, vil moren min være der for å støtte meg gjennom hele opplevelsen. Det er fantastisk å høre, og ha noen kjent ved din side kan virkelig gjøre en betydelig forskjell i hvordan du føler deg i slike øyeblikk. Definitivt. Jeg har hørt at sykepleierne er veldig oppmerksomme, og de vil gjøre sitt beste for å gi en trøstende atmosfære mens jeg er der. Ja, og vite at de vil tilby deg en drink og bidra til å gjøre deg komfortabel, kan bidra til å lette all angst du måtte ha. Jeg er virkelig takknemlig for omsorgen de gir. Det er så viktig å ha medfølende fagfolk rundt i tider med usikkerhet. Det er det virkelig, og jeg synes det er flott at du har et støttesystem på plass, som kan gjøre at hele prosessen føles mindre skremmende. Nøyaktig. Bare det å vite at jeg ikke vil være alene, hjelper meg å nærme meg dette med en mer positiv tankegang. Det er ånden. Å fokusere på omsorgen og støtten du mottar kan virkelig endre perspektivet ditt under slike opplevelser. Og det er en påminnelse om hvor viktig det er å ha et sterkt støttenettverk, spesielt når man står overfor utfordringer i livet. Leksjon 22. Den maritime arven. Visste du at i nesten 200 år har fiskere jobbet ved Peggy's Cove og bidratt til ens rike maritime arv? Det er utrolig. Historien til dette stedet er så sammenvevd med havet og livene til de som er avhengige av det for sitt levebrød. Ja, og det er fascinerende å tenke på hvordan deres tradisjoner og praksis har gått i arv gjennom generasjoner. Absolutt. Historiene til disse fiskerne er som ekko fra fortiden, og minner oss om en enklere tid knyttet til naturen. Og det fantastiske landskapet rundt Peggy's Cove øker lokket, noe som gjør det til et must-besøk for de som setter pris på kystskjønnhet. Definitivt. Det er et sted hvor det røffe landskapet møter det turbulente vannet i Atlanterhavet, og skaper en unik atmosfære. Dessuten er måten samfunnet har utviklet seg mens de holder på fiskeretten et bevis på motstandskraft og tilpasningsevne. Jeg er helt enig. Det er inspirerende å se hvordan menneskene her hedrer arven sin samtidig som de omfavner moderne utfordringer. Denne blandingen av gammelt og nytt beriker virkelig områdets kulturelle billedvev, og trekker både besøkende og lokalbefolkningen. Leksjon 23. Italienske herligheter. Du vet, jeg har et svakt punkt for italiensk mat. Det er bare noe med smakene som virkelig fengsler smaksløkene mine. Jeg skjønner helt. Pasta og pizza er definitivt mine svakheter også. Hver rett ser ut til å fortelle en historie om tradisjon og lidenskap. Nøyaktig. Enten det er en crema alfredo eller en klassisk margherita-pizza, er det en uimotståelig sjarm i hver matbit. Og la oss ikke glemme de ferske ingrediensene, som basilikum og tomater, som virkelig løfter rettene til noe ekstraordinært. Ja, vektleggingen av kvalitetsingredienser er det som gjør italiensk mat så spesiell og trøstende, nesten som en varm klem fra innsiden. Jeg kunne ikke vært mer enig.
I tillegg er variasjonen uendelig. Du kan utforske ulike regioner og deres unike tolkninger av tradisjonelle oppskrifter. Absolutt. Det er fascinerende hvordan hver region i Italia legger til sin egen vri, og gir oss utallige alternativer å hengi seg til. Og opplevelsen av å dele et måltid, spesielt i en italiensk setting, skaper en følelse av fellesskap som er vanskelig å gjenskape noe annet sted. Det er sant. Å spise sammen, omgitt av latter og gode samtaler, gjør at maten smaker enda bedre. Leksjon 24. Oppmerksomhet på detaljer. Så jeg la merke til at det er et lite problem med gulvet. Det ser ut til å være ujevnt enkelte steder. Og, virkelig? Det er definitivt noe vi bør ta tak i. Jeg noterer det med en gang slik at de kan sikre at det blir fikset. Ja, jeg tror det er viktig å holde alt i god stand, spesielt hvis vi ønsker å skape et trygt og behagelig miljø. Absolutt. Jeg skal sørge for å kontakte vedlikeholdsteamet og fortelle dem at de trenger en ny gulvløsning for det området. Det høres flott ut. Jeg setter pris på din flid med å ta vare på disse detaljene. Det gjør virkelig en forskjell i hvordan vi nyter plassen. Takk. Jeg tror at å være oppmerksom på disse aspektene bidrar til en hyggelig opplevelse for alle involverte. Nøyaktig. Et godt vedlikeholdt miljø gjenspeiler våre verdier og engasjement for kvalitet, og det gjør et varig inntrykk på besøkende. Jeg kunne ikke vært mer enig. Alt handler om å skape en innbydende atmosfære som oppmuntrer folk til å føle seg vel. Og jeg er sikker på at når gulvbelegget er behandlet, vil det forbedre den generelle appellen til plassen betydelig. Leksjon 25. Utforske nye hobbyer. Jeg har tenkt på hvordan jeg ikke har noen hobbyer for øyeblikket, og jeg føler at jeg trenger noe for å stimulere kreativiteten min. Det er helt forståelig. Å finne en hobby kan være en fin måte å uttrykke deg selv og slappe av fra daglig stress. Nøyaktig. Hva foreslår du at jeg prøver? Jeg er åpen for ideer, men jeg vet bare ikke hvor jeg skal begynne. Hva med å prøve å male? Det kan være utrolig terapeutisk, og du trenger ikke være en profesjonell for å nyte prosessen. Det høres interessant ut. Jeg har alltid beundret kunst, men har aldri tatt skrittet for å lage min egen. Det handler om å ha det gøy med det. Du kan eksperimentere med farger og teknikker uten noe press for å være perfekt. Det gir mening. Jeg tror jeg ville nyte friheten til å uttrykke meg gjennom farger på et lerret. I tillegg kan du også vurdere å spille et instrument. Musikk er et annet fantastisk utløp for kreativitet og følelser. Det er en god idé. Jeg har alltid ønsket å lære meg gitar. Det kan være en fantastisk måte å kombinere kreativitet med et sosialt aspekt. Leksjon 26. Deltakelse i ungdomsfotball. En dag håper jeg å se en tid da antallet jenter som spiller fotball tilsvarer antallet gutter blant barn i mange deler av verden. Det ville vært en fantastisk prestasjon. Fotball er en så universelt elsket sport, og den fortjener å være inkluderende for alle. Jeg er helt enig. Det er viktig å oppmuntre unge jenter til å delta i idrett, da det fremmer teamarbeid og bygger selvtillit. Ja, å gi like muligheter kan bidra til å avvikle stereotypier og styrke neste generasjon kvinnelige idrettsutøvere. Nøyaktig. Jeg tror at når jenter ser rollemodeller i sport, inspirerer det dem til å forfølge lidenskapene sine uten begrensninger.
Absolutt. Mange organisasjoner satser nå på å fremme jenters deltakelse, noe som er et betydelig skritt i riktig retning. Jeg er spent på å se hvordan denne bevegelsen utvikler seg og hvordan den kan føre til en mer balansert representasjon i sport. Jeg også. Det er på tide at vi feirer talentet og dedikasjonen til unge kvinnelige idrettsutøvere like mye som deres mannlige kolleger. La oss fortsette å støtte initiativer som oppmuntrer jenter til å delta i idrett. Sammen kan vi bidra til å gjøre en forskjell. Leksjon 27. Refleksjoner over fremgang. Når jeg reflekterer over det siste tiåret, innser jeg at mine landsmenn og jeg nå er 10 år forbi midtpunktet av et århundre som har vært vitne til betydelige endringer. Det er bemerkelsesverdig å vurdere hvor mye som har utviklet seg i løpet av denne tiden, spesielt når det gjelder teknologi og samfunnsnormer. Absolutt. Fremskrittene vi har sett har forandret hverdagen vår, noe som gjør det viktig å tilpasse seg og vokse sammen med dem. Ja, og det er også interessant å tenke på hvordan disse endringene har påvirket våre verdier og perspektiver som samfunn. Jeg er helt enig. Vi har måttet konfrontere ulike utfordringer og muligheter som har formet vår kollektive identitet. Det er en vekstreise, er det ikke? Hver opplevelse bidrar til vår forståelse av hva det vil si å være en del av dette fellesskapet. Definitivt. Og når vi beveger oss fremover, er det viktig å reflektere over fortiden vår mens vi omfavner fremtiden med åpne sinn. Jeg kunne ikke ha sagt det bedre selv. Vår historie fungerer som et grunnlag for å bygge en lysere og mer inkluderende morgendag. Nøyaktig. Det er inspirerende å tenke på potensialet som ligger foran oss, og hvordan vi kan bidra til positiv endring i samfunnet vårt. Leksjon 28. Treningsrutine. Trener du regelmessig for din kondisjon? Jeg har funnet ut at det virkelig hjelper meg å opprettholde energinivået og det generelle velværet. Ja, det gjør jeg. Jeg går en joggetur hver morgen, og det har blitt en viktig del av min daglige rutine som jeg virkelig ser frem til. Det høres fantastisk ut. Jogging er en flott måte å starte dagen på, spesielt med frisk luft og fredelige omgivelser. Absolutt. Det holder meg ikke bare fysisk i form, men klarer også tankene mine og setter en positiv tone for resten av dagen. Jeg er helt enig. Det er noe oppkvikkende med å være ute og bevege kroppen i rytme med naturen. Ja, og jeg elsker hvordan jogging lar meg komme i kontakt med omgivelsene mine, enten det er en rolig park eller et travelt nabolag. Det høres ut som en fantastisk måte å inkorporere både fitness og mindfulness i livet ditt. Nøyaktig. Og det gir meg også sjansen til å oppdage nye ruter og utforske forskjellige områder av byen. Det er et flott perspektiv. Jeg tror jeg bør vurdere å starte min egen morgenjoggerutine for å høste disse fordelene. Leksjon 29. Drømmer om Hawaii. Har du noen gang tenkt på hvor fantastisk det ville være å besøke Hawaii? Det frodige landskapet og de fantastiske strendene virker som et paradis. Det høres fantastisk ut. Ideen om å slappe av på en vakker strand med palmer som svaier i vinden er så tiltalende. Og la oss ikke glemme den utrolige kulturen og den varme gjestfriheten til menneskene der. Det er virkelig en unik opplevelse. Absolutt. Jeg har hørt at det er et must å delta på en tradisjonell lue, hvor du kan nyte deilig mat og fengslende forestillinger. Ja, musikken og huladansen skaper en så levende atmosfære.
Det føles som en oppslukende reise inn i hjertet av hawaiisk kultur. I tillegg er det så mange aktiviteter å glede seg over, fra snorkling i krystallklart vann til fantastiske turstier med panoramautsikt. Nøyaktig. Jeg vil gjerne utforske det vulkanske landskapet og kanskje til og med prøve å surfe på de berømte bølgene. Det høres ut som et eventyr. Vi kan også besøke de historiske stedene og lære mer om øyenes rike historie. Definitivt. En tur til Hawaii vil ikke bare være en ferie, men også en mulighet for personlig vekst og utforskning. Leksjon 30. Diskusjoner om intellektuell eiendom. Jeg tror det er avgjørende at vi tar litt tid til å diskutere immaterielle rettigheter, spesielt i vårt nåværende prosjekt. Jeg er helt enig. Å forstå disse rettighetene vil hjelpe oss å beskytte våre ideer og innovasjoner fremover. Nøyaktig. Vi bør også fordype oss i viktigheten av konfidensialitetsavtaler for å beskytte sensitiv informasjon i teamet vårt. Ja, konfidensialitet er nøkkelen når man samarbeider om kreative prosjekter. Sidene sikrer at alle føler seg trygge ved å dele tankene sine. Jeg tror at ved å ta opp disse temaene på forhånd, kan vi etablere et sterkt grunnlag bygget på tillit og respekt for hverandres bidrag. Absolutt. Det vil ikke bare beskytte arbeidet vårt, men også fremme et samarbeidsmiljø der alle føler seg verdsatt. Å ha klare retningslinjer vil hjelpe oss å unngå potensielle tvister i fremtiden, slik at vi kan fokusere på det som virkelig betyr noe, vår kreativitet. Det er et godt poeng. Når alle forstår sine rettigheter og plikter, øker det produktiviteten og motivasjonen vår. Jeg er glad vi er på samme side om dette. Det viser at vi er opptatt av å skape en positiv og profesjonell atmosfære.